Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og i dag skal vi smake på godteri. Som dere vet så får vi Tokyo Treat hjemme i postkassa en gang i måneden. Det er en sånn subscription-esketing med japansk godteri. Den måneden her så prøvde vi en litt annen vri, så vi har vist dere hva vi fikk i esken. Og nå skal vi smake på den. Eller smake på det som er oppi. Noe som er interessant i seg selv, må jeg si. Første vi skal smake på er det potetgullet her. Og det er sånn curry-potetgull, noe som jeg... Han som er på posen er tydeligvis en Hollywood-skuespiller, men Gud vet hvem det er. Men altså, jeg vet ikke om det er curry-nødvendig, for curry er jo... Altså, curry-paste, det er jo ikke curry-paste, liksom. Det lukter veldig... Curry? Det lukter veldig kvalmnøs. For å være helt ærlig. Og så tok jeg den største potetgullflaken noen gang, da. Ok. Nei! Nei, det her kan ikke jeg spise, da spier jeg. Ok, det var ikke så gærent som det lukta faktisk, men det var ikke godt nødvendigvis, men det lukta mye verre enn det smakte da. Neste er crunky, crunky? Crunky, ja. Mange ganger kan vi si crunky. Crunky, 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 crunky! Men det er en crunch chocolate, og det er den som var grønn, som jeg var litt sånn redd for at skulle være wasabi. En ting jeg sikkert er nødt til å skjønne at lukter på alt mulig rart, for da får jeg ikke lyst til å spise det i det hele tatt. Hva lukta? Det lukter så falskt, det lukter så sykt sånn... Ja, nei, vi deler jo her. Nei. Da kjører... Se så fin og grønn han er! Det smakte jo ikke vondt, den. Det synes jeg faktisk kan gjøre. Altså, det var litt spesiell ettersmak på den. Men det går. Neste er... Bare på japansk, så det må Guro slå opp her. Det er crispy rice snacks. Det her var de som det følger med en sånn liten pakke med syltetøy-greier. Så det er vel meningen at man skal da ta det opp på denne veldig, veldig tynne, veldig papp-lignende riskaka da. Ok, skal vi se. Det er ikke gjennomsiktig. Men en veldig sånn gelé, det ser jo ikke dere, men det er en veldig sånn rosa gelé. Ja, jeg må bare få lagt fra meg det her på en eller annen måte. Det ser ikke godt ut. I hvilken verden er det her liksom? Det var ikke. Hva smaker det da? Altså, selve riskaka smaker jo ingenting. It kind of hits you. Pop. Oh my. Sir. Det der kommer jeg til å mare litt om, altså. Ja, enig, jeg sikkert var ikke syltetøy i hvert fall. Nei. Neste er da brownie, som igjen er sånn grønn og rar. Så igjen så tenker jeg wasabi da. Men brownie, det er jo godt. Man sier så. Vet du hva det ser ut som? Nei. Du vet sånn der grønn greie som man kjøper, og så stikker man sånn blomster ned i og sånn, vet du? Åja. Mm. Det ser ut som det. Sånn der skummaktig ting. Mm. Den lukter godt. Den lukta vel i hvert fall som noenlunde brownie, da. Ja. Prøv? Ja. Den var god. Mm. Mm.
Jeg vet ikke hva det grønne er, men... Ikke heller, men denne her var veldig god. Neste er han rockeren her. Og det er... Åh, det lukter sterkt. Altså, det står at... Det lukter fiskemat. Ja, for det er et hint av cod. Er ikke det torsk? Jo. Åh, gud, nei. Og så snacks. Ja, ikke sant? Du kjenner torskelukta helt ut her. Nei, jeg vet ikke. Ja, takk. Nei. Altså, de er jo bare sånne bittesmå og sånn. Det er jo tygge på lær, jo. Skal man? Jo! Altså, men tanke på at den er så liten, og så har jeg fortsatt ikke tygget den opp. Jeg klarer ikke å spise den, eller? Kan du spytte den ut? Nei, jeg prøver å svelge den, da. Og han ble skikkelig sterk, da. Når du liksom fikk tygd på den og jobbet litt med den, så... Ja, men da forter vi oss videre til siste tingen. Og det her er... Tyggegummi. Gudetama. Tyggegummi. Det var chili, ja. Klistermerken! Ja, man får med klistermerken, og så får man med verdens største tyggis. Hvordan skal vi klare å dele den her, da? Det er tygg... Nei, det er tyggegummi, så det er klistermerken, ja. Ok, da bare deler vi den her langs midten. Skål! Åh, den lukta godt! Smaker ikke så mye. Det blir veldig sånn... Den blir veldig sånn myk. Så du har på følelsen av at det blir flytende, så du har på følelsen av at du skal svelge den. Smaker sukker, men etter alt det andre vi har spist, så har vi her en veldig fin avslutning, for å si sånn. Den her var god. Tyggegummi. Yes, please. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere liker denne type videoer. Og så får dere abonnere så dere får med dere hva vi får i neste måneds Tokyo Treat. Vi vet ikke hvor mange måneder til vi kommer til å ha å abonnere på boksen. Mest fordi at som regel så liker vi ikke det som er oppi. Men da er det ikke noe til. Vi får gi det et par måneder til og så får vi se. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!